Hey guys, velkommen tilbake til en til YouTube video. Velkommen tilbake til min kanal. Dag skal vi spille litt Minecraft som dere kan se. Og vi skal gjøre masse rart. Jeg har jobbet masse og ja. Ja. Så da starter vi. Der. Man skal legge seg opp. Det skal jeg vise dere etterpå. Så jeg har gjemt meg, for det mange zombier ute. Kanskje bare begynne å grave opp det her. Eller jeg er sulten. Sulten, det kan vi fikse. Sånn, da får vi prøve å grave oss veien ut igjen. Eller har jeg en øks? Ja, jeg hadde også iron og sånn. Jeg har vært mining. Ja, jeg har en øks. Det bra. Øks. Nå får vi bare ødelegge dette og komme oss ut. Zombien har sikkert brent i livet. Har jeg noe Ivans verden eller noe? Nei. Ok, så hva vi kommer til å gjøre? Vi kommer til å gjøre litt. Ganske mye i dag. Opp. Vi kommer til å... Jeg har sett en village oppe her. Jeg husker ikke om vi sjekket den forrige video. Men... Hvorfor er dette åpnet? Så ja, der har jeg Iron Sword. Masse andre jeg kunne bruke det ironet på. Pass på at ironet ikke faller ut hvis jeg døver. Smak. Forrige Minecraft-video, som er noen dager siden. Ja, armen min, det trenger jeg ikke, det er ikke noe annet. Jeg må stå der på pynt. Jeg så denne ene villagen her for noen dager forrige gang. Jeg vet ikke om vi sjekket den villagen. Gå tilbake til forrige video, Minecraft-videoen min. Og vær så snill kommentar i denne videoen om jeg gjorde det eller ikke. Hvor er den der greia her i villagen nå? Det var bak huset mitt. Bum, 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 bum. Hello, can I get past? Have I not a food? What is this? Okay. Dutch. Quasel. Show me any blacksmith. Do you have any blacksmith? Or do blacksmith in the tooth? Okay. Hvis du ikke vil spare, jeg fyller hoset ditt, jeg regner. Oh my god. Oh, farm. I come back for you. I don't think... Jeg tror jeg har vært her, for det der vil ikke ha vært et eget hund. Jeg tror faktisk jeg har vært her, da. Det er sikkert sånn jeg fikk iron, da. Sånn. Farmer. Til. Hva er en crafting table? Jeg tror det er veldig gøy. Jump a cat. Åh, chest! Bread, ok. Golden ingot. Apple seeds, trenger jeg ikke. Og så spiste ikke jeg liksom 10 sekunder siden. Det er rart. Oh my god. Det er to hus bak her. Hvorfor ser jeg jo ingen så... I dag så tror jeg vi skal gjøre litt masse rart. I dag så tror jeg vi skal gjøre litt mer enn vi gjorde i forrige episode. Åja, vi har vært her. Jeg husker at vi var her i forrige episode, tror jeg. Åja. Ja, da går vi tilbake til huset, tror jeg.
Oh my god, now I have that song in my head. I'm great. I get alt for villagers. Oh. I want a donkey. I want you. I want a donkey. I want a donkey. Ah, you don't like me. Love me. I love me. Love me. Ah, love me, you dumb donkey. Love me. I'm going to kill you. Last chance. Yep. Du ville ha det. Yo, pig. Men hvorfor sier jeg pig når han ikke mer donkey? Crestel. Here, if you step in the fire, you get food. Oh, it kills me. I need Okay, so we're back on in our house. I said we're going to show you this. So yeah, whoop. We just... This is my little mine, so I have been mining for some time now, yeah, so go down. I have been mining directions. What? No! I mine all the way down to bedrock because I'm crazy. I don't know why, but why does this? Oh fuck! I want to die really fast because it's a really long stream, and I'm probably going to take some hearts off this. I didn't think about this. Do I actually have air bubbles? Oh my god, I have air spaces that I can... That's smart. So, if you haven't yet, followed me on TikTok, I can show you. If I just can, yeah. So, we can just keep on going with this TikTok? Minecraft video. And that's copyright done. So yeah, it's just a little mine, kind of. Oh god. I'm a little sick. But nobody cares about that. Oh my god, that pushed me to the edge. Starting to get night time, and you know what that means. So, zombies. Steak. Think we're going to go to bed. What noise is that? There you go. So yeah, as I said, I have been working on our house. I thought we would go on an expedition, so I'm just going to go get my armor right here. Yes, I have been mining a lot, you see. How do you make a shield again? I think I actually have the iron lock, I just need to check. Look, how do you make iron? Or do I not see it? There you go. How do you make it? If, there you go. Shield. You need, what? Just change it, burst planks. So you need wood and one iron. I have wood. Oh, I have a lot. And I have one iron. So that's perfect. So then I have a shield. Because then I can protect myself for all the zombies. Zombies. So I don't die in the first couple minutes. Maybe we can find a desert temple. That's my goal. Put on the shield. Yeah, boys. Let's go. Oh my god, I don't want to walk in there.
village. So we can start exploring this way actually. It's a lot of sheep and cows. I don't understand why. But yeah. Yeah, oh, so cold. Oh my god, what? Oh my god, oh, I don't want to go in here. Why is it so many skeletons? Jeg tror jeg kommer til å slutte videoen her. Ja, så det har vært en ganske kort video, men la oss bare prøve å kille disse skeletonsene først. Så kan vi slutte videoen, vet du. Oh my god. Irriterende. Ok. Jeg tror vi slutter her, ja. Flipp før jeg dør. Se.